hva er det som skjedde? Ok, men folkens, nå har vi faktisk vært her i 2 dager, og alt vi har til denne OneCall-collaben er faktisk en halvveis skivlogg. Hva gjør den? Dette er sånn som gir oss støt, sånn tilfeldig støtete. Veldig gøy. Driter i denne. Hva er det her? Dere vil drepe meg, dere! Ingen mener å la meg smære opp i det her! Hvem var det? Var det deg?